Hei. Jeg heter da Christian Grinstuen, og jeg kommer fra Hamar. Da han var 3 år gammel, så flyttet han fra storbyen London til en øy kalt The Isle of Man. Der fant han den store inspirasjonskilden sin til å skrive et stykke. Og det stykket skrevet og komponert av Haydn Wood. Og det heter selvfølgelig da Mann in Ben. For øvrig kalt Vakre Mann. Thank you.
Thank you.